Ja, hei alle fans i hele Norges land. Vi er nå på høydesamling i Seiserhallen. Vi er veldig klar for å legge ned en god treningsjobb på høsten nå. Og bare start på høsten kan ikke det her bli. Vi har springeturer i flott terreng på opp mot 2500 meters høyde. Vi går på rulleski i idyllisk alpeterreng. En del tøffe motbakker. Det virker som alle er i rute, egentlig. Det er ingen store skader, alle trener veldig bra. Så dette lover egentlig ganske godt. Vi har det veldig bra. Ja. Og målet var Ingvild? Målet våre, sånn konkurransemessig, er jo Tour de Ski. Ja, jeg setter kanskje ikke en knapp på meg selv. Men skal vi sette en knapp på Bjørga? Ja, ok. Vi satser på Bjørgen da. Eller deg, eller Therese. Norsk i hvert fall. Ja, norsk. Norsk må det bli. Ja. Vi har ikke noe sammenlagt seier. Eller, det er jo ingen nordmenn som har vunnet Tour de Ski sammenlagt før, så det må være det. Det tror jeg. Jeg tror vi får se en norsk flagg på toppen av pallen på Tour de Ski i år. Ja,